alle samlet. Velkommen til MS Sjøkurs, Norsk Sjømannsforbunds program og arrangement. Vi skal fra nå og ut kvelden skal vi ha med tre hovedposter på programmet. Først nå mellom 5 og 6 så er det Guri Hjeltnes som skal ha en bolk om krigsseilerne, sjøfolk i krig. Og som sagt, hvem er bedre til å dra den sekvensen enn nettopp Guri Hjeltnes, kanskje vårt lands fremste ekspert på akkurat det. Hun har med seg to som hun skal introdusere. Klokka 6:30 så har vi en sekvens med en historiker som heter Trond Gran, som har skrivet en bok som heter Penger i paradis, som tar for seg da oppgjøret rundt Jare og Reksten-saken. Den boka har fått en del oppmerksomhet. De som har anmeldt boka sier at det her er jo som en kriminalroman å regne, og at dette faktisk har skjedd er jo nesten helt utrolig. Og han skal si litt om både den historien og den boka. Og det henger også litt sammen med det temaet vi har nå, fordi at hele Jare og Reksten-saken startet på mange måter under krigen og Nortraship og det som skjedde der. Så de to bolkene jeg går litt i en annen. Så er det en konsert her med Lars Bremnes klokka 9. Der er alle hjertelig velkomne. Det er gratis adgang, det er fint vær, det er god plass på dekk, så det gleder vi oss veldig til. Så med det så ønsker jeg Guri Hjeltnes velkommen. Send snart inn. Du har mikrofon, trøbbel. Da får han si som Thorvald Stoltenberg alltid sa, at han satt alltid bakerst når han skulle på scenen, for da var folk nødt til å klappe hele vegen mens han gikk fram, og han var så forferdelig glad i applaus. Så derfor så bare klapp til Guri Hjeltnes er klar. Kjære alle sammen, hører dere nå? Nå er vi veldig spente. Så fantastisk hyggelig å bli invitert av Norsk Sjømannsforbund. Vi er tre stykker her som alle har arbeidet med krigsseilerne, så det er ingen som har eiendomsrett på det. Det er nå blitt en yrkesgruppe som alle bør vite noe om, og som alle bør forstå, fortjener å bli løftet fram. Jeg foreslår at dere presenterer dere selv. Kanskje vi starter der, og så kan jeg si litt om meg selv, men nå kan du først si hvem du er, så vi får høre stemmen og at det virker og alt mulig. Nå hørte jeg meg. Ja, fint. Jeg heter Bjørn Tore Rosendal. Jeg er historiker, så er jeg faglig leder på noe helt nytt som heter Norsk Senter for krigsseilerhistorie, som vi har etablert ved Stiftelsen Arkivet i Kristiansand. Der forsker vi, formidler vi og dokumenterer krigsseilerhistorien, og blant annet krigsseilerregistret er vi ansvar for, som jeg kan snakke litt senere om. Så er jeg også på oppløpssiden i en POD, eller en avhandling, som tar for seg tema knyttet til krigsseilernes historie også. Ja. Kjempefint, så der er mer å snakke med Bjørn Tore Rosendal altså. Og så, Kristine, må du si hvem du er. Kristine Stole Henningsen. Hører du meg? Ja. Ja, jeg har jobbet som journalist i 15 år, og jeg har vært forfatter innenfor flere sjangre i mange år. Og jeg har altså skrevet dokumentaren Krigsseilere og familier om vi heftes underveis for Cappelen Dam. Og min hensikt med den boken, det var å fortelle hele historien, ikke bare om krigsseilere, men også hvordan deres historie, da, eller disse årene påvirket hele familien, ikke minst årene etter krigen. Og jeg ville skape en bok som var litt fattelig, kanskje spesielt for min generasjon. Mm. Og Guri Hjeltnes heter jeg. Jeg er vel invitert her fordi jeg i sin tid skrev to bind i verket Handelsflåten i krig. Jeg skrev om sjøfolk under 2. verdenskrig, mens to kolleger skrev om Nortraship, det statlige rederiet, og en kollega skrev om hjemmeflåten. Så vi var et fembindsverk som kom ut på 90-tallet, og jeg disputerte på det, så det var kanskje den første doktorgraden da, til deg, Bjørn Tore. Vi omtaler hverandre, siden det er en litt sånn avslappet dag, så bruker vi fornavnet på hverandre. Jeg håper ikke det gjør noe, for det blir litt kunstig å sitte her en time i solen og sier Henningsen og Rosendal og Hjeltnes, så dette er Bjørn Tore, Kristine og Guri. Til vanlig er jeg direktør på Holocaust-senter i Oslo, Senter for studier i Holocaust og livsstilsminoriteter, og har vært krigshistoriker i flere tiår og skrevet flere andre bøker om 2. verdenskrig, om dagligliv, kvinner og barn. Jeg har skrevet med aviser under krigen, og så har jeg altså skrevet det kanskje det arbeidet jeg er mest glad for å ha fått lov til å gjøre, nemlig å skrive sjøfolkene
historie som del av det her bokprosjektet. Men det som er veldig hyggelig når vi nå er her sammen med Bjørn Tore Rosendal og Kristine Stole Henningsen, det er jo faktisk at jeg synes som historiker da, at det er flott at dette går videre. At dette er løftet videre av deg i en bred formidling som forfatter og journalist, og at det er en historiker, og at det satses på arkivet i Kristiansand, som er her nede, med virkelig sjømannslandsdel, at det fortsetter forskning. Så dette skal vi snakke om. Så jeg synes vi egentlig sitter vel her på sånn to generasjoner, tror jeg, forfattere og formidlere, og det synes jeg er, det fortjener sjøfolkene som gruppe. Så er det jo litt bevegende da, at jeg synes det er veldig hyggelig at det er Norsk Sjømannsforbund som har funnet på dette og invitert oss. For det var jo ikke helt knirkefritt og ikke helt konfliktfritt mellom krigsseilerne og forbundet. For det var jo så å si 100% organisering av de som var seilt under, på handelsflåten under 2. verdenskrig. Det ble konflikter i etterkrigstiden. Så skal jeg benytte meg å ta dette norske vannet Voss og drikke det, hvis vi går videre. Nå har vi gjort det slik at vi fordeler litt mellom, vi skal ha en samtale her. Og så vil jeg si at hvis dere brenner inne med spørsmål, så åpner vi for noen spørsmål eller kommentarer på tampen. Vi har en time sammen. Vi holder på til klokka 6. Og det er kanskje unødvendig å si når dere har kommet ombord på dette dekket, men allikevel. Norges største bidrag til de allierte seier. Bidraget til de alliertes krigføring, det største, var på verdenshavene. På de fleste frontavsnitt. Og kloden over så smalt det norske flagget akterut på gråstelte, gråmalte og velstelte skip. Det var en ny, moderne handelsflåte, og godt over 30 000 dyktige sjømenn som var med på å sikre de alliertes endelige seier, og kunne etterpå legge grunnlaget for en god norsk økonomi etter krigstiden. Og akkurat nå, i det jeg sitter her, så kommer jeg på at jeg siste uke så Dunkirk, filmen Dunkirk i Sandefjord, og da jeg gikk ut av det, det er en flott krigsfilm, den må dere se, så sto det en sånn kinovakt og så han på meg, og så sa han, du har skrevet om krigshelden, ja, og jeg sa, vet du at det var to av skutene fra Sandefjord var med i den filmen? Og det er faktisk slik, for norske handelsskip, de seilte i nesten alle krigens farvann, Atlanterhavet, Middelhavet, det indiske hav, Stillehavet, og deltok i ishavskonvoiene på Murmansk. Og norske skip deltok altså i alle landgangsoperasjoner i Europa, fra evakueringen av Dunkirk. Gå og se den filmen, det er litt morsomt at vi diskusjoner, men jeg synes det er en fantastisk beretning om den, det drama som kunne ha funnet sted, da det sto over 300 000 brittiske soldater helt på strendene i Dunkirk, og ble reddet ut veldig mye med en frivillig innsatt, en liten flåte. Og norske skip deltok på invasjonen av Nord-Frankrike i juni, selvfølgelig 44, og i grunn i alle de allierte landgangene i Europa. Og 30 norske skip var med i invasjonen av Nord-Afrika i høsten 42. Men aller, aller største innsatsen er slag om Atlanterhavet. Selvfølgelig, dette er i min bok, så kalte jeg det broren av skip. Altså, man kan tenke på det i dag, sant? Her er det en solblank dag, men altså i juni 1940, hvem hadde kunnet forestille seg at Paris skulle falle, at Frankrike skulle falle, ikke sant? Etter denne her enorme våren hvor Nazi-Tyskland hadde liksom herjet over Norge og Danmark om våren, Benelux-landene, inn i Frankrike, og Paris falt. Da sto Storbritannia igjen, dette øyriket i Europa, og trengte selvfølgelig varer, forsyninger. Det er broren av skip, de skip som kunne holde oppe denne øyrike i Storbritannia, og klare det helt til USA kom med, for det var jo ikke helt, i begynnelsen var Storbritannia helt alene. Der er det viktig, og det er helt klart at størstepart av de varer som ble fraktet på norske skip under krigen, ble seilt over Nord-Atlanteren til Storbritannia. Og den dagen selvfølgelig amerikanerne kom med, så var det et helt annet skip. I starten så gikk jo skipene til havnene, særlig til Halifax i Kanada, og etter hvert så kom det selvfølgelig sørover langs hele østkysten av USA. Men hele dette enorme forrådet i den frie verden i USA, krigsmateriell, drivstoff, matvarer, ble lastet opp i havner på den amerikanske østkysten og transportert i enorme konvoier, 40-60 skip, over til brittiske vestuthavner.
Glasgow, Liverpool, Cardiff, Newport, Swansea og Avonmouth. Jeg er sikker på at noen av dere, eller flere av dere som er på DD her nå i dag, har vært i disse fantastiske havnebyene, og hvis dere ikke har vært der, må dere gjøre det, og tenke at her har det seilt norske skuter i den vanskeligste time ever. Og det er jo tankflåten som først og fremst betyr noe, særlig første krigsår frem til USA kommer med, og der tror jeg vi må bare ta den prosenten, for holder vi britiske skip utenfor, så utgjorde den norske tonasjen 26% av den samlede tonasjen som kom til Storbritannia 1940, og 43% i 1941. Tenk det dere, norske tankskip. Og selvfølgelig, når amerikanerne kom med, så sank den delen, men det er anslått at norske skip brakte av tørre laster 6,5%, og 19%, altså en femtedel av oljen som kom til Storbritannia i krigsårene. Og norske skip brakte forsyninger av mat, store kvanta krigsnødvendig materiell, og uten denne norske innsatsen så hadde det vært utrolig vanskelig for de allierte å opprettholde den intense bombingen av tyske og kontrollerte områder. Og denne bombingen la jo igjen grunnlag for D-dagen, invasjonen i Normandie, åpningen av den tredje fronten. Og der deltok et 50-talls norske småbåter. Og så kan vi jo nevne, det er jo mange hedersord om dette. Kan nevne Philip Noel Baker, parlamentssekretæren, som sa at den norske tankflåten hadde like stor betydning for Storbritannias evne til motstå press fra Tyskland, som Spitfire-ene hadde hatt under de mest kritiske luftkampene i slaget om Storbritannia i 1940. Så det er litt av rammen. Så skal jeg helt innledningsvis si noe om hvem var disse sjøfolkene? Og nå er vi altså i en sjøfartsby. Det var mange herfra, og hvem var de hovedpersonene av de som seilte på norske havskip? Det var jo unge menn. Halvparten av sjøfolkene i handelsflåten ved årsskiftet 1941-42, 55% var under 30 år. Flertallet av kapteinene var mellom 46 og 50 år. Det er jo ikke gammelt, det er menn i sin beste alder. Førstestyrmen, flest i alder med 31-35, var eldst og bor selvfølgelig Kiefen, eller førstemaskinistene, som var kanskje blant de eldste, og yngst selvfølgelig, var dekksmannskapene. De yngste begynte på dørken. Altså over 70% av dekksmannskapene var under 30 år. Og det samme for bysseguttene, 71% av maskinmannskapene, 63%. Og hvis vi ser på sosial status, så var en tredjedel av dem gift, og flere av de eldre ombord hadde hustru og barn, mens det nok for de fleste var flest ugift ombord. Og det vi kan tenke på da, at denne verdenskrigen som startet i 39, og noen av disse hadde jo seilt og mønstret på i 37-38, hadde tenkt å kanskje gå i land, begynne på skole. Når du har den alderen, når du er under 30, du er i 20-årsalderen. Det er jo den tid, og så varte verdenskrigen. Og noen kom jo ikke tilbake før etter 6-7 år. Det var jo ikke alle som kom hjem i 45. Det kom jo helt an på hvor skipet var, eller hvor de selv var, om de var skadet, eller de var i land. Denne langvarige innsatsen, den skjedde i en tid hvor jevnaldrende kanskje gikk på skole, kanskje stiftet familie. Slik at dette er virkelig menn i sin beste alder. Og så er det selvfølgelig helt riktig å si at det var kvinner ombord. Vi vet mye mer om det, gjerne fordi Elisabeth Lønne har skrevet om det. At det er noen hundretall, så det er jo, jeg skal ikke fortelle de, kanskje kommer vi tilbake på det, men det er jo noen historier om at det var mange kvinner som ikke ville mønstre av i det hele tatt, men ville fortsette å innsatte der. Har du historien om Malta, Margit? Men, så den kan vi jo ta etter hvert, men Bjørn Tore, nå har jeg nevnt tallene på de som var norske. Men så er det et stort arbeid som du har bidratt med, det er å kaste lys på de som ikke var norske. Da jeg skrev dette, så hadde vi nok tall, mannskapslister på britiske, fordi rekrutteringen var jo slik at det kom jo ikke nordmenn ombord lenger. Rekrutteringen var gjerne fra Storbritannia og kanskje Kanada etter hvert, og gnistere kom nye, men så er det grupper som vi egentlig ikke har visst noe om. Jeg fant dem ikke engang i mannskapslisten, de hadde ikke navn. Nei. Hvem var det? Nei, ikke sant? Og hvem var det? Det lurte Nortraship også på. Og derfor gikk det ut meldinger at nå må vi begynne å finne ut hvem disse er. Når krigens realiteter begynte å synke ned. Og det var jo sånn at norsk sjøfart har jo alltid hatt utenlandske arbeidstager ombord. Og i 1940, 9. april 1940, så var det sånn 10-12% av de sjøfolk som var ombord, de var utenlandske statsborgere. Cirka 1000 av de var kinesere.
Så, og når da man fikk et norsk statsrederi, så var det plutselig da 1000 kinesere som mer på en måte da, kan si ble norske statsansatte, for å trekke det litt ut. Men deres historie har på mange måter, jeg tror ikke deres historie har kunnet blitt skrevet før de norske krigsherrenes historie heller har blitt skikkelig skrevet, sånn som du bidro til. Og da etter det så har det vært lettere nå å også gå og lete opp og prøve å finne ut hva, hvem var de utenlandske sjøfolkene, hva skjedde med de. Og det er da det er veldig spennende å se den utvikling som pågikk, for som sagt var flest kinesere i 1940, rundt 1000. Da var det, og så ser vi, hopper vi til 1943, så er det færre sjøfolk i Nortraships sine skip, men det er langt flere utlendinger, både i prosentvis og i antall. Da er det 1 av 4 er da utenlandske sjøfolk, men det er plutselig nesten ingen kineser igjen. Så hva har skjedd? Viktig var det at i 1941 så kom jo Japan med inn i krigen, og det gjorde at norske skip ikke lenger kunne seile på Kina. Det ble plutselig livsfarlig også å seile i asiatiske farvann. Kinesiske sjøfolk, de kunne ikke reise hjem lenger. De ble sittende i indiske havnebyer. Man hadde ikke skip hvor de kunne gjøre tjeneste ombord, og de som ville gjøre tjeneste, de krevde også å få kompensasjon på lik linje med det som da ble kalt for hvite sjøfolk, europeiske sjøfolk. Mens Nortraship da gjerne mente at kineserne og inderne også, som streiket mye, og det var mange indere også ombord, de mente at de utnyttet situasjonen ved å kreve høyere lønn på grunn av krigen, så mente jo da de kinesiske og indiske sjøfolkene at dette var en naturlig konsekvens, at det tross alt var krig. Og disse konfliktene førte de streiker og opptøyer i kinesiske havnebyer, og til slutt så gjør det at norske myndigheter prøvde å unngå å rekruttere sjøfolk fra Kina og India. Både fordi man hadde mindre bruk for sjøfolk i de områdene, men også fordi de klarte å tvinge gjennom høyere lønn. De fikk kraftig forbedret lønnsvilkårene sine, og dermed så fikk de samme nivå som norske sjøfolk, for sjøfolkenes hyre, det er jo berømt etter nedslaget i 1940, men etter hvert så gikk jo hyren opp på ganske høyt nivå. Ja. Fikk utlandske sjømenn samme hyre? Altså, utlandske er forskjellige grupper, men kineserne klarte å forhandle seg fram til voldsomt mye bedre vilkår, men godt stykke under de norske vilkårene likevel. Men da blir argumenten mindre også for å hyre inn kinesiske, og som du sa, det var vanskelig å vite hvem de var. På begynnelsen så var det gjerne sånn at man hadde en person, kontaktperson, som da hyret inn et mannskap, og så visste man ikke navnet på dette China Crew. Og derfor står det gjerne i rapportene etter torpederinger, tidlig i krigen i hvert fall, at det står 36 kineser bare, og ikke så mye mer enn det. Og det har også da vært et av de tingene som jeg ga ut en bok som heter «De var også krigsseilere» i 2015, som var klart å finne navnene på alle de kinesiske sjøfolkene med unntak av skipet Haitong, hvor det da var 44 kinesere ombord som fortsatt er navnløse. Men hvor fant du de navnene når ikke Nortraship hadde dem? De fant det i en mappe hvor kinesiske myndigheter var i kontakt med norske myndigheter etter krigen. For kinesiske myndigheter krevde at norske myndigheter skulle gi erstatning til disse etterlatte. Og da tror jeg norske myndigheter klarte ved hjelp av konsulater og ambassader og da klare å få fram flesteparten av disse navnene. Det er veldig bevegende at det har tatt så mange år å løfte fram, for de andre har jo tatt, det var finner og Ester Jon Michelet, har jo vært opptatt av å skrive om de svenske sjøfolkene og nordiske, og det har jo vært ute, altså de har man jo visst om og dokumentert og har for så vidt anerkjent, men det er helt spesielt, og jeg tenker veldig fortjenstfullt at du har klart å løfte opp, og du har jo forsket i Kina også. Mens Norge har vært frosset ut i årevis, har du vært i kinesiske arkiver? Ja, ikke så mange kinesiske arkiver, men jeg ble i hvert fall invitert til Kina for å forske der. Så der er det også et veldig kunnskapstørst, for dette er de vet, han som vet mest om dette vet egentlig veldig lite. Det har fått bekreftet også fra flere hold i Kina. Men der er det veldig interesse, for det er først nå det er blitt på en måte anerkjent.
og godtatt at det var kinesere som kunne gjøre tjeneste for de allierte. Det, i hvert fall under Maos tid og kulturrevolusjon, så var det noe man helst ikke skulle være bekjent av, og man brant gjerne dokumentasjonen som kunne vise at man hadde gjort tjeneste på et norsk skip. Hvis jeg kan bare legge til en ting til, så altså, jeg sa jo at antall utlendinger økte jo. Det bidro oss først og fremst brittiske sjøfolk til. De kom i store antall inn i, på norske skip. Veldig mange skyttere. Ja, for det var selvfølgelig ikke norsk rekruttering, sant? I dag kan jeg ikke forestille, det var ingen kontakt med Norge, det var ingen naturlig rekruttering. Så da, etter hvert, så var jo norske sjøfolk, de var jo alle var jo matroser, ikke sant? De hadde seg så lenge, så de som kom inn, de var britter, kanadiere, unge. Det er britter, engelsk tommer. Ja, og det som da også har slått meg og beveget meg veldig når jeg har lest om dette her, det er alderen på disse unge brittiske guttene. Veldig mange 14, 15, 16, 17-åringer som jeg da også finner i oversiktene over de omkomne. Den yngste jeg har funnet, han heter Michael Golden, var fra Hull. Han var 14 måneder og 14 dager, 14 år. Rett skal være rett. Dog! Han var altså 14 år og 3 måneder gammel da han omkom på et norsk skip. Og fra en brittisk kollega her så mener han at det er den yngste brittiske service member som ble drept under 2. verdenskrig. Og jeg har selv sønn på 15 og bare tenkt på at en 14-åring blir sendt ut i krigen. Jeg vet jo at det var vanlig å rekruttere 14-åring til sjøs før i tida. Men her rekrutterte de til krig, og det er... Men det er jo helt klart. Jeg skrev en gavetbok sammen med Erik Nøkkelby for noen år siden om barn under krigen, og da var det barn under 18 år, og den største gruppe barn av krigsdeltakere, det er sjøfolkene. Ikke sant? Hele den generasjonen, og her alle disse sørlandsbyene, alle disse unge guttene som har vært med ut, fordi det har vært en fetter til far og mor eller onkel ombord. Altså, de, utrolig mange som mønstret på var jo unge og unge gutter også i Norge, men særlig den nye rekrutteringen da, midt i den harde krigen fra brittiske unge gutter. Men Kristine, nå har jo Bjørn Tore nevnt at rett og slett omkomne kinesere og omkomne brittiske gutter. Hva slags belastninger opplevde? Hva slags verden seilte disse mennene i flertall inn i? Ja, det har vært veldig interessant å høre om alle aspektene det rette som krigsherrene har fortalt. Det at de reiste ut, noen av eventyrlyst, andre til tjente penger, på lykke og fromme nærmest, og så plutselig da ble del av en verdenskrig som de ikke var forberedt på. Og jeg så det med nettopp også for meg som tatoverte, erfarne sjømenn før jeg begynte å lese meg opp og forstod at det faktisk var unge gutter. Og det var jo ikke noe reelt valg å reise fra den krigen. Altså, de var der, og Norge var okkupert, og alt det som dere vet. Så det var på en måte bare noe de var nødt til å stå i. Og det var klart, jeg synes virkelig, når de har fortalt sine historier om disse torpederingene, med konvoiene som bare var nødt til å gå, de var nødt til å ikke bare vinke farvel til sine, holdt på å si, kollegaer eller andre sjøfolk i sjø, men faktisk også enkelte tilfeller kjøre over dem. Helt sånn som er uvirkelig å se for seg. Og så var det jo selvfølgelig også et voldsomt nervepress hele tiden, så om du opplevde det eller ikke, for det er klart noen ble torpedert flere ganger, noen en gang, noen ikke det hele tatt. Dag Midtbø for eksempel, reiste jo seilte jo i mange, mange år uten å oppleve det, men han hadde jo hele tiden dette nervepresset. Så er det også viktig å presisere, synes jeg, for det er klart det er ikke fysisk mulig å ha et sånt nervepress hele tiden. Altså innimellom så har jeg selvfølgelig dagene også. Det var veldig viktig for meg å se hvor nyansert dette her var, med det at de også på en måte trakk fram disse gode sidene ved å være til sjøs. Mange vil jo ut igjen også etterpå. Dette må føre at man gjorde det med mening, dette med disse rutinene på skipet. Jeg tror rytmen på et skip, ja. Det var det mange som sa om systemet. Ja. Og det å vite altså dette hierarkiet, vite hva slags nøyaktig, hvilken rolle man hadde, og dette enkle, altså samfunnet som var, lille samfunnet som var enkelt å forholde seg til. Det synes jeg var interessant å høre om. Så det er veldig todelt. Og jeg tror det at det hele tiden også skjedde noe, selv om det da var selvfølgelig rutinemessige dager, så var det hele tiden på vei til nye havner. Det kom vi tilbake etterpå, skapte også en voldsom rastløshet for mange sjøfolk da de kom hjem. Ja, det har jeg, det husker jeg veldig, intervjuet mange sjøfolk, og det var liksom, de beskrev at de kom hjem og hadde pigger og uro i kroppen, ikke sant? Og så det der, at det skulle skje noe, at det var et, på mange måter også et antiklimaks å komme hjem, ikke sant? At verden var
Det var grå maling, og folk snakket som før, og ingen visste hva de hadde gjort, og liksom, det var langt borte. Men det var vel også, alle ble jo ikke torpedert. Nei. Det var jo også vanlig seilas. Ja da, det er klart det var det, og det er, men også, som for eksempel Dag Midtbø, som da seilte mange år, og klarte å altså aldri opplevde en torpedering, han kjente jo nesten på en sånn skyldfølelse etterpå, altså hvorfor har jeg sluppet unna alt? Han synes jo det ser nesten var underlig også under krigen. For å understreke det. Nå seiler vi. Ja, nå seiler vi. Men det var veldig interessant å se alle nyansene, for det er nesten sånn, når du hører om krigen og leser om torpedering, så veldig mange er kjent med å tenke at de hele tiden gikk med nervene i helspenn. Det er ikke fysisk mulig i så mange år. Det går ikke. Og det var også veldig mange, de fortalte mange gode minner og sang og musikk og alt dette her. Jeg kjente jeg fikk nesten lyst til å seile selv i fredstid da. Ja, det tror jeg nok er utrolig viktig, og det er jo helt sikkert sjøfolk som er her som kan skrive under på det. Altså det å seile ombord på en skute, altså hierarkisk systemet, men det er jo helt klart at trivsel var viktig, og utrolig mange drev med idrett. Ja, det... Tula med ringer, altså ingen som er så sprek som sjøfolk. Nei, det er sant. Og masse sånn, hva heter det, sånn... Opp og si med hendene. Her ler de hardt, de som sitter og har ditt her nede. Og de er ikke tula med ringer. Nei, men også dette samholdet var det mange som snakket om, og det kan jeg bare forestille meg selvfølgelig når du er på skip og i samme situasjon, enten det er krig eller ikke, så, men kanskje særlig da, i de situasjonene så var det veldig sterkt, og de følte seg akkurat som du sier når de kom hjem, da selvfølgelig veldig alene, for at ute i mange år, den kognitive avstanden var jo også veldig stor. Mhm. Kanskje vi skal vandre over ut fra det du sier nå om hvordan krig og etterkrig, fordi du nevner det at de seilte under press, men så er det liksom noen tråder inn i etterkrigssiden. Det er økonomien, konflikten av Nordsjøfondet, så vi kan si litt om, og så er det det med helsa. Jeg husker Leif Vettelsen sa til meg en gang, han husker helt sikkert mange av dere som har levd noen år, utrolig viktig talsperson for sjøfolkene. Han sa at jeg tror Guri, og han har jo skrevet om Norsifon, jeg tror at helsa var viktigere enn penger. Hadde du helse, så kunne du fått bedre liv, men det å få denne doble konflikten med Norsifonet var en smerte. Jeg husker at jeg intervjuet, nå skal jeg bare finne det her, i sin tid, noen av medisinerne som reiste ut. Det var jo det som var det helt fantastiske med sjøfolkene, at de hadde leger som kom ut. Det ble etablert legekontorer, Sjømannsforbundet og Nortraship og andre utorganisasjoner og norske myndigheter etablerte, bygget opp helsetilbud på en helt annen skala enn det som hadde vært for før. I de store byene var det legekontorer, og det var faste kontroller, og det var sjekk og alt mulig. Der jobbet det leger, og to av dem traff jeg. Den ene var Adam Egede Nissen. Han opplevde faktisk til og med et forlis og har skrevet om det. Men jeg spurte dem, tenkte dere noen gang på, dette er medisinere, hva tenkte du noen gang på? Den andre var Trygve Gjesland, han var med å ta imot Moldanger, den lengste livbåtferden, og var med sammen med amerikanske leger, så han var tilfelligvis på vei over begge, Adam Egede Nissen, ble torpedert på vei over til New York, og jobbet på legekontoret, og Trygve Gjesland var med å ta imot Moldanger, som etter en enorm livbåtseilas, og til og med flåteseilas, plukket opp noen tynne norske sjøfolk med langt lyst skjegg, og sammen med amerikansk lege satte dem på superdiet og fikk gjennom. Disse to legene behandlet norske sjøfolk ved New York, ved legekontoret der. Og han sa Trygve Gjesland, han ledet det, altså legekontoret i New York i 3 år, han sa, nei, vi tenkte aldri på at krigen kunne få så store ringvirkninger, det var utenfor vår horisont. Og Adam Egede Nissen da, som startet sitt mangeårige arbeid med sjøfolk da under krigen. Han fortsetter jo hele etterkrigstiden. Han var jo en elsket mann med krigsseileren da jeg traff han. Han virket til lenge etter han var pensjonist. Han sa, vi tenkte ikke på virkninger på sjøfolk etter krigens slutt. Vi tenkte bare på dagens problemer, at nå måtte vi se å få denne karen frisk og lappe på den syke og skadde. Jeg tror ikke noen av oss leger tenkte så langt som til senfølger av seilingen, og at disse skulle markere seg 20, 30, 40 år etter krigen. Så medisinerne hadde ikke noe langsiktig perspektiv på krigens virkninger, på sjøfolk eller på krigens veteraner allment.
eller ikke storsamfunnet da selvfølgelig, og lovverk og trygdeverket var overhodet ikke innstilt på usynlige skader. I dag kan jo det, her sitter vi her og vi vet så mye, ikke sant? Det er bare noen få år siden vi hadde Utøya-massakren, og unge mennesker, vi vet at mange av de som opplever det sliter, og kanskje vil bære hele livet med seg de traumene. Det er jo slik at i dag vet jo alle hva et posttraumatisk stress var, men dette visste man ikke, og det har jo vært kriger før 2. verdenskrig også. Så det er virkelig et tankekors. Jeg hadde jo foreslått at vi skulle ha Søren Bransnes her, men du sier til meg at han er ikke så sprek, han bor jo flott kar. Men jeg snakket med kona hans, jeg intervjuet også disse konene. Hun var gift med han da, det må jo nå være snart 70 år. Så sa jeg, hva var krigens virkning slik du så det? Og så svarte hun, det er jo søvnen da. Jeg vet ikke, Kristine, om det er noe du... Altså, du har jo også snakket med noen av de samme som jeg har, pluss andre. Altså, hvordan slo dette inn på familielivet? Og det er... Jobb, for eksempel. Og helt prisgitt veldig mange fordommer da, som folk hadde mot krigsseilere på den tiden. Sånn sett så var det... Veldig mye basert på manglende kunnskaper faktisk om det de hadde vært igjennom. Ja, det tror jeg helt klart at man ikke forstod det, og det at man ikke fortalte. Altså det var, jeg tror det gjelder krigsgenerasjonen. Jeg jobber jo nå på et sted hvor for eksempel du har mange holocaust-overlevende, har vært i omlandet. Altså nå var det jo færre og færre igjen av dem også selvfølgelig, men hvor heller ikke de fortalte noe. Det er noe med at livet skulle gå videre, prøve å gå videre og legge bak seg. Så det er, men det var en stor kontrast selvfølgelig. Og derfor ble det jo da en så stor kontrast, for det som hadde skjedd, som vi snakket om i stad, det var de velorganiserte, Nordraship var jo på en måte et genistrek, ikke sant, å rekvirere flåtene og handelsskipene og under et statlig rederi, og fikk satset inn, og fikk det, og så og så får du altså den en full organisering av sjøfolkene. Det som skjedde var at man satset jo faktisk på å øke bedrede kår for sjøfolket, for det var jo første gang norske myndigheter kom ut til havnene og så hvor dårlig kår sjøfolkene hadde. Så jeg har skrevet et sted at det var et 7-milssteg av bedring av sosiale kår, og derfor ble jo sagt at sjøfolkene skal få en plass i solen. Det ble jo sagt av fremtredende folk innen skipsfartsdepartementet. Det er mange som har sagt rosende ord om sjøfolk under tiden. Kong Haakon sendte julehilsener, og det var liksom taler gjennom London Radio. Og så dermed blir jo kontrasten og skuffelse så stor da man fikk en mangeårig konflikt om kampen om Nordraship-fondet. Jeg skal ikke si så mye om det, men det ble liksom, det startet jo rett og slett med at Norge plutselig nyslått alliert i april 1940. På det tidspunkt da hadde høyere krigsrisikotillegg enn britene. Jeg hadde jo da hatt noen lønnsforhandlinger, et godt sjømannsforbund, så hadde forhandlet med vår 1940, så i noen farlige zoner så kunne sjøfolken få opp til 300% ekstra på hyra. Det er mye, og det betyr når Norge var blitt alliert og lå ved siden av et brittisk skip, så var det helt uakseptabelt. Så man kan si mye om det, men det var force majeure, sa sjømannsforbundet, og det ble et hyrenedslag den sommeren, og da ble det samtidig et lite mellomlegg som ble betalt inn i 1 shilling per tonn dødvekt per måned i krigsårene, og det førte til at det ble betalt inn på Nordraships fondskonto 140 millioner kroner i løpet av krigsårene. Og 90 millioner av dem ble faktisk ut til de mange, å øke opp igjen faktisk i hyrene til norske sjøfolk ble hevet med ulike tillegg på ulike måter, ble tatt igjen. Så 90 millioner ble brukt og gikk for så vidt tilbake, men så da sto det igjen ved krigens slutt 43,7 millioner kroner, og det ble en evig strid. Det ble en organisering, og for å fått en lang og ganske smertefull historiekort. Det var et nederlag i Stortinget, sett fra sjøfolkenes side, i 48, hvor politikerne stemte for at dette ikke skulle deles ut til sjøfolkene, gå inn i et fond hvor sjøfolk måtte søke, og ble en sånn formyndersk holdning i det. Saken ble tatt opp i 2 rettsinstanser, og det var nederlag i Høyesterett i 1954, og dermed så gikk sjøfolket på en måte inn i en slags indre eksil. Det var et enormt nederlag, og dette ble ikke snudd igjen før det ble et tøvær på 60-tallet, og man fikk Tore Horve inn, og
Leif Vetlesen tilbake, og man fikk gjennomtrumfet, og Per Borten grep inn, og man fikk altså utbetaling av ex gratia. Utbetaling da over tre statsbudsjett. Men så kommer det nye krefter da. Du var jo med den gangen, og du var kanskje også i 2013 nede, var i nedesiden oppe i... Og da forsvarsminister Anne-Grete Strøm-Eriksen holdt en veldig flott tale og ba om en unnskyldning til krigsseilerne, den kom på en måte, så kan man nok si at det, en del av de tekster som kom den gangen med ex gratia-oppgjøret, hvor det ble utbetalt en viss sum per måned til sjøfolkene, så var det en anselig sum den gangen, 180 kroner per fartsmåned, så kom det nye krefter inn og sa at her må det norske samfunnet be om unnskyldning, og den kom da i 2013. Mm. Ja, og det er hva tenker du det betydde? Du har jo skrevet om det, du er ikke så sikker på at det betyr så mye. La oss nå høre. Eller du først. Ja, det bare det siste jeg gjenstår som er viktig å si er akkurat det som man vet er så viktig når noen kommer hjem fra krig, det er den anerkjennelsen. Og det var nok det som var en sånn fellesnevne fra alle de jeg intervjuet, faktisk samtlige. Selv om noen var bittre, noen var ikke, altså det var selvfølgelig variasjoner i det, men det var noe sårt der. I den manglende anerkjennelsen, for det er så viktig når man kommer, det føles som man har gjort noe med mening, og at det har vært noe. Og noen snakket om noen medaljer som kom på 80-tallet i posten, og de kunne du på en måte bare beholde, og det var litt sånn. Men det er på en måte ikke for sent heller da, i hvert fall for flere av dem, og den unnskyldningen betydde enormt mye, og det var veldig fint for meg, og når jeg intervjuet dem og snakket med dem, at de blir så innelig glad for at du vil høre på deres historie, og hva de har gjort, og det tenker jeg at det kan nesten ikke gjøres for ofte. Det håper jeg går til generasjon til generasjon. Det er kjempeviktig. Mm. Ja. Nei, men jeg skrev en kronikk i Adelbyposten om det, og min kritikk gikk mest på at jeg synes unnskyldningen når den kom, og det var veldig glad for at den kom, men at den kunne vært enda mer presis om hvem det gjaldt. Om det gjaldt det bare norske sjøfolk i Nordtaskip, gjaldt det de som seilte hjemflåten, gjaldt det de som seilte på utenlandskskip, gjaldt det de som seilte i marinen, gjaldt det utlendinger i Nordtaskip, alle disse. Det var helt uklart, for hvis man finleste talen, så brukte hun vekselvis tall som kunne tyde på en og på det andre. Og det er da det hadde vært så flott å ha en NOU eller en ordentlig utredning som lå i bånd, som tydeliggjorde nettopp hvem denne unnskyldningen dreide seg om. Litt sånn som grunnlaget for Holocaust-senteret med jødebooppgjøret, som er et forbilledlig måte å gjøre et grunnig historisk oppgjør med fortiden på. Mm. Så det var mer en enda grundigere unnskyldning jeg gjerne skulle ha sett. Mm. Men jeg har ofte holdt foredrag om disse unnskyldningene. De startet jo i grunn i 1992, da kong Harald var oppe ved partisanbataljonen, og det var jo egentlig ikke noe god tale, men nå blir jo disse unnskyldningene mer og mer tydelig og tydelig, og nå vil man bare ha unnskyldning fra statsministeren, og ikke bare fra kongen, så det har jo vært på'n igjen. Da vi ga ut en rapport om rom, altså om sigøynere, som det het før, på Hålesenteret for et par år siden, så kom altså to måneder etterpå på bakgrunn av den forskningen om hvordan norske rom havnet i Auschwitz, og 62 ble drept, kom en uforbeholden unnskyldning, en fantastisk tale, så talene blir jo bedre og bedre. Men om de vil sette av midler til å utrede mer, jeg tenker egentlig at det var en ganske viktig unnskyldning, for jeg synes faktisk hennes tale er noe av de beste tekster, men du har rett. Men du forsker jo nå, det som jeg synes er veldig hyggelig da, er at nå er vi i Agder, og rett oppi, ikke langt unna herfra, så er arkivet, som har et krigsseiler fagmiljø, og der er du primus motor. Hva vil du fortelle om hva dere gjør i dag fra 2017? Ja, det mest synlige vi gjør da, for å ta det først, det er krigsseilerregisteret. Er det mange som har hørt om krigsseilerregisteret her? Ja, oi. Ja, har dere vært på nettet og klikket dere inn? Ja, altså vi er ansvarlige for det, men vi gjør det sammen med fryktelig mange, for det er en slags nasjonal dugnad. Vi gjør det i partnerskap med Lillesand Sjømannsforening, som igjen mobiliserer sjøfolk i mange sjømannsforeninger rundt omkring Norge, hvor vi har digitalisert 1 million dokumenter på Riksarkivet for å opprette egen hjemmeside for hver eneste krigsseiler. Og vi da tilgjengeliggjør og registrerer dokumentasjon for å se hvilke skip de seilte, hvor de seilte, og så videre. Og på den måten så tilgjengeliggjør vi informasjon, spesielt for etterkommere,
men også for andre interesserte. Og det er også en måte å hedre den innsatsen som krigsseileren gjorde. Og vi er jo godt i gang. Vi har vel 23 000 cirka som vi har registrert hittil. Vi aner jo ikke hva vi ender på, men det blir sikkert over 40 000. Og det er det mest synlige det vi gjør. Men ellers så... Jeg har bare lyst til å si at det må dere klikke dere inn på og se, for det er helt fantastisk. For noen er det jo bare veldig sånn basic opplysninger på, men andre så har dere lagt inn dagbøker og bilder og sånn, slik at dette er jo en... det er jo liksom den nye digitale revolusjonen, at man kan legge inn ting etter hvert. Så det er et fantastisk arbeid. Ja, for vi får jo veldig mye henvendelser fra etterkommere som da sender fotografier og beretninger og sånn, som vi da kan legge inn på disse sidene her, og som andre igjen kan lese, som da finner skipskam som seilte med sin bestefar og så videre. Så det er veldig gøy, for vi får veldig mye positiv respons. I tillegg så er det jo Sørlandet blitt et sånn krigsseilermiljø. Hvis du ser over der, så er jo Hestmannen der, og den ligger jo til kai Kristiansand. Det er Vestagnemuseet som har ansvar for krigsseilermuseet der. Det er en ny utstilling ombord, så vi burde se, er det ikke det? Absolutt. Jeg skal se den i morgen. Det kan anbefales. Ja. Har du vært med å lage den? Ja, jeg har jo vært med og... Eller er det du som har laget den? Jeg har ikke laget den, nei. Men jeg har vært med og fått lov til å lese tekster og komme med innspill og sånn, men jeg er såpass utenfor at jeg kan si at den er bra. men der har de også et veldig godt fagmiljø, og sammen... Den seilte altså i to verdenskriger, det er jo helt ufattelig. Ja. Altså, at det har vært mulig å redde den rusttolken, for det var en rusttolk, det må sies. Det var det absolutt. Jeg tror få som trodde at det skulle komme så langt som det har kommet nå. Sånn sett så er det i tillegg veldig mange på Sørlandet som er interessert i historien, og oppover langs hele kysten, så altså det er en veldig sånn trøkk akkurat nå på krigsseilerhistorien. Ja, da skal vi straks åpne av gårde dette, eller bare si at krigsseilerregisteret, arkivet, må dere følge med på. Kristine ser bok, den har hun lest inn som lydbok i sommer, så den kan dere ha i bilen. Nå reklamerer jeg for deg. Takk. Jeg blir mer og mer tilbakelent her, det er bare sola, det er ikke at jeg... Skal vi slippe til publikum og spørre, er det noen spørsmål eller kommentarer? Så her er det anledning nå. Vær så god. Du må reise deg opp, tror jeg. Altså, jeg er jo veldig, veldig nysgjerrig på hele Nortraship, da. Har vi fått sannheten om Nortraship? Fordi vi samler opp spørsmålene, ta inn flere du da, vi får gjøre det. Vent litt grann, Gud. Ja. Fordi at med streamene her, og det er mange som ser på, så når folk stiller spørsmål, så tar de mikrofon, og så stiller de seg der. Ja. Det var nesten umulig å høre spørsmål også, når det ble uten mikrofon, så jeg foreslår at siste spørsmålstiller, og kommer opp og gjentar spørsmålene, slik at alle følger med seg. Ja, spørsmålet var rett og slett, har vi fått sannheten om Nortraship? Jeg hørte jo dette beløpene som er brukt, og det som står igjen, og så videre, og noen ex gratia, og så videre, men i og med at det var sånn stor strid om dette i 40 år, 50 år, jeg vet ikke hvor lenge det var til, så er jeg veldig nysgjerrig på det. Vi samler opp litt spørsmål, kan vi gjøre det? Det var flere her. Det var flere hender. Kom opp. Ja, jeg heter Frode Færøy og er selv historiker og jobber med okkupasjonshistorie. Jeg kunne tenke meg at dere, altså Guri og Bjørn Tore, kunne si litt om Sjømannsforbundets rolle i denne dragkampen om de resterende midlene i Nortraship-forbundet. Og så vet vi jo at de første etterkrigsårene var preget av en veldig sterk kamp mellom sosialdemokrater og kommunister i den norske fagbevegelsen. Og da tenker jeg litt, hvilken rolle hadde Sjømannsforbundet i dette oppgjøret mellom kommunister og sosialdemokrater? Og på hvilken måte preget denne kampen og denne saken om de resterende Nortraship-midlene? Vi vet jo at Leif Vetlesen hadde en veldig sentral rolle både i Sjømannsforbundet og i NKP på denne tiden. Takk. Ja. Har dere lyst til å svare på noe av dette?
Jeg kan si ja, litt kan jeg, for... Jeg kan også si noe, men ja, jeg tenkte at dere kan være først. For min kunnskap om Nordtorskipfondet baserer seg mest på det Guri har skrevet, så jeg tror ikke jeg skal bidra noe inn mot det, men det jeg har lyst til å si mitt inntrykk fra Sjømannsforbundet, når jeg da, for jeg har studert Hilf knyttet til 2. verdenskrig, så jeg har ikke så veldig mye forskningskompetanse knyttet til etterkrigstida, men det som har slått meg er at Sjømannsforbundet var veldig i forkant, det var vel den organisasjonen som var mest i forkant før 9. april, med å planlegge krigen. Men jeg synes også de var veldig sånn i forkant i å planlegge freden på en måte. De startet, altså, de var veldig tidlig under krigen, er mitt inntrykk i hvert fall, å begynne å agitere og argumentere som om aldri freden var kommet. Så det er liksom mitt bilde av Sjømannsforbundet i den tidsperioden jeg har undersøkt frem til 45. Hvis det kan være sånn en slags frampek, ja. Så når det gjelder behandlingen av fondet, så tror jeg jeg skal overlate til... På å ta det med Sjømannsforbundet, siden vi er på det, da, så tror jeg det er jo ikke en heroisk rolle Sjømannsforbundet har her, fordi det sjøfolkene opplever, og jeg har lyst til å si at dette er jo ikke bare medlem av Sjømannsforbundet, men det er jo også skipsførerforbund, skipsførere og maskinister, altså også offiserer er med i denne bevegelsen. Det blir jo et hovedaksjon, sånn at det er lang historie jeg har skrevet om det, og det er også skrevet om dette, og spesielt i Sjømannsforbundets egen historie. Det vil jeg si, det var veldig verdifullt at Sjømannsforbundet, Norsk Sjømannsforbundet, fikk skrevet sin historie med noen par gode historikere for noen år siden. Jeg satt i bokkomiteen, og Morten Øen, som er her, holdt oss med, så, så hadde Finn Olstad, som er den forfatteren, vært her i dag, så kunne han snakket litt med. Men det er helt klart at det ble en politisk konflikt. Jeg tok den jo bare veldig raskt her, og Ingvald Haugen, som var jo en konge, for ikke si en nessekonge, en nordnorsk kraftkar og en utrolig dyktig organisasjonemann, men også en maktperson, han argumenterte i krigsåren, det finnes jo kilder hvor han sier at dette fondet skal gå til sjøfolken, og han snur. Han blir jo valgt inn på Stortinget, han er jo arbeiderpartipolitiker, og han tar den siden. Og det er helt klart at jeg har skrevet i min bok, og dette fikk jeg en diskusjon om da jeg disputerte, hvor Ole Christian Grimne synes kanskje at jeg var litt påvirket av Leif Etlesen. Jeg skrev at sjøfolkene kanskje ble offret litt på kommunismens alter i den kalde krigens tid, med at de som var ledende, de som drev hovedaksjonen, var aktive kommunister. Det var andre, det var en massebevegelse, de organiserte seg. Jeg tror Jon Michelet i den nye boken, som han da er blitt forsinket siden han blir syk, har gått veldig inn i det. Han har lyst til å levendegjøre det, det gleder jeg meg til å lese. Det er et fantastisk materiale. Jeg fikk adgang til Leif Fettlesens arkiv, og det har han jo avlevert, så det er jo på Arbeiderpartiets arkiv. Og det er helt klart at det var politisk, men det var jo politisk bevisste overskuddspersoner som kunne drive en sånn aksjon, og det var kommunister, og det de fikk mot seg, det var slik de skulle lage et stort arrangement, og så kom Arbeiderbladet og torpederte hele arrangementet ved å skrive om det på en negativ måte. Altså, det var et politisk spill. Så det tror jeg ikke det er tvil om. Jeg tror jeg kan si det sånn at... Og du tror Frode Farve har jo skrevet om kommunisten, og svaret er ja. Sjømannsforbundet spilte en politisk rolle og tok arbeidet på det sosialdemokratiet. Så det er ikke tvil om det, altså, det tror jeg. Men jeg fikk litt sånn motstand av Grimnes at kanskje det var litt mer, men... Hvis man tenker på det nå, og så var det, når det gjelder de pengene da, og Nordtorskip, sannheten om Nordtorskip, det er ganske godt dokumentert da, så jeg har skrevet om det, Leif Vettlis har skrevet om det, Finn Olstad har skrevet om det, og nå kommer Michelet helt sikkert i neste roman til å levendegjøre det igjen, hele den striden, for det var jo et menneskelig drama, men det er klart, tallene er der, ikke sant, poenget er at disse pengene er jo kommet sjøfolk til gode, kan du si. Dette fondet som Stortinget i 1948 bestemte skulle, liksom, sjømannsfondet, det har jo vært uttalt i alle år, ikke nok med det, men det har jo faktisk altså blitt skjøtet på. Jeg tror faktisk det er utbetalinger den dag i dag til brittiske enker, til enker og til og med til noen barn. Men det var etter søknad. Jenny Kristiansen, som jeg hadde håpet kanskje kunne komme i dag, hun forteller hun mistet, jeg kjørte forbi Tverdalsøy nå på vei hit fra Tidsradien, reist krigsseilingen, hun fortalte jo, mistet sin far, hvordan da moren døde, hvor hun fant papirene, hvordan moren hadde måttet søke om å få et par slagstøvler, hele den der formynderholdningen, det var jo det sjøfolk regerte på, sjøfolk som er så selvstendige, så dyktige, som har gjort en sånn innsats, og måtte liksom, så måtte deres familie slite for å få endene til å møtes ved å søke Rikstrygdeverket, med å søke om, ikke sant, den type ting, veldig tøft, men det er klart, midlene har blitt brukt ut, og da ekskratialøpet kom, så var det nye midler, så sånn sett har man hatt to oppgjør, men det kom jo på en veldig kjelkete måte. Og det er klart,
sannheten, pengene er jo der. 90 millioner av fondet gikk til, ble brukt i krigsårene, så det er det gjenbeløpet, da, de 43,7, som er konflikten. Så sannhet og sant vil fortolket, og jeg har ofte tenkt på enn om vi hadde hatt referater fra Høyesterett. Det var jo altså Høyesterett i plenum som gikk imot. Jeg snakket litt med, dessverre så døde han... Johan Hjort, for hans far I.B. Hjort hadde det oppgjøret, for det var veldig morsomt å høre hva han hadde husket, for det var slike ting, er ikke det som ble sagt i rettssaken, for de var i kontakt med britene, for britene ønsket jo ikke, dette er jo knyttet til befraktningsavtalen, dette nedslaget og den der skillingen med fond, det var jo at befraktaren ville ikke ta fra det, så derfor gikk de inn på et fond. Og man prøvde, og man fikk da i den høyesterettsdommen, slik som jeg skjønner det, der tror jeg det ting å gå inn i den, hvis du får en skarpskodd jurist som orker å gå inn i det materialet og se hva som finnes av korrespondanse. Hva var det egentlig britene gjorde, men slik som jeg og husker høyesterett, nå er det en stund siden jeg, det må jeg bare si at kanskje husker jeg feil, men at de fikk jo på en måte ikke noen medhold fra brittisk side på at disse pengene skulle disponere på en annen måte, at dette var opp til dem. Men dette er et stridsspørsmål når det gjelder juss. Men først var det et politisk nedlag, det var kald krig, og det var et juridisk nedlag, men så ble det en politisk snuoperasjon som kom da. På samme måte som også jødene fikk det jødebo-oppgjøret som da er fundas til der jeg nå jobber i dag, det var også en politisk snuoperasjon, en politisk beslutning. Her er andre spørsmål. Det så ut som det var så voldsomt engasjement her akkurat med det samme. Jeg vet ikke om det var mikrofon å stå opp som skremte folk, men... Det er ingen her som har bitt eller gjort noe annet, i hvert fall foreløpig, så jeg tror det går bra. Sitter jo et barnebarn her, da? En sønn, ja. Hvis det er ingen andre som... Du skal ikke fortelle den historien da, Kåre. Ja. Jeg ikke helt sikker på hvilken du tenker på, men skal jeg si, mitt navn er Kåre Seberg Sisterud. Min far var kaptein under krigen. De ble ikke torpedert, men de hadde nok av kamikazefly og andre ting som hamnet rundt dem hele tiden. Jeg tenkte jeg skulle kommentere bittelitt. Det ene er dette med at sjøfolk ikke fortalte. Det er ganske riktig, men det er også litt med at det de opplevde var noe som gikk utenfor hva vi som har vært hjemme i det hele tatt klarte å forstå. Så en ting er det som ble nevnt om at ja, dere var heldige som var ute og ikke hadde disse forferdelige okkupasjonene vi hadde. Jeg tror de fleste som var ute under krigen hadde opplevd betydelig verre ting enn de fleste hjemme da, selv om det ikke var noen drømme å være okkupert heller. Men de ble jo ikke trodd. De ble forklart at de fikk svaret at dette er bare sjømannsgrøner, dette her kan det ikke være virkelig. Da slutter de å snakke også. Det tror jeg er vesentlig for å forstå hvorfor de ikke har fortalt hva de opplevde. Jeg opplevde en del, jeg fikk høre en del, og det er rett og slett for at far hadde som sikkert andre krigsseilere som andre her sikkert kjenner, hadde jo besøk av sine kollegaer når de satt og pratet. Da var de ikke så veldig opptatt av at de satt ned og lekte med Lego på gulvet. Da fikk man med seg litt av historiene. Ellers så var det veldig, de var veldig selektive med hvem de snakket med om det. Ellers så sa far, og det tror jeg også er et vesentlig poeng, dette med å komme seg ut og til sjøs igjen, det var... Så hvis man ikke klarte det, så var det tøft å være i Norge de første årene etter krigen. Jeg vet, far var hjemme et års tid, og jobbet visst nok i diplomatiet, av alle ting. Og fikk hyre og forsvant ut som kaptein igjen. Men altså, de kollegaene som ikke fikk til det, de som hadde litt problemer, de som ble da satt i land, enten det var av mer eller mindre grunn til at nervene ikke hadde fungert eller noe sånt, de slet jo veldig, og det tok lang tid før det bedret seg. Sånn at, ja, det ble jo bedre etter hvert med ex gratia når det kom og sånt, men det kom for mange av de som hadde opplevd mest, så kom jo dette såpass sent at det var for sent. Altså, de hadde hatt behov for den utbetalingen i, ja, på slutten av 40-tallet, når de skulle prøve å få hus på plass og andre ting. Og da kan jeg også nevne en liten annen ting som viser hvor total mangel på forståelse det var i norsk byråkrati og samfunn. For mange steder hadde jo det som heter at for å få lov til å få lån for å bygge deg bolig, for å lov til å kjøpe fast eiendom tomt, så måtte du ha gjenstandsrett i kommunen. Den mistet du da etter cirka 4-5 år.
To år faktisk. To år, ja, takk. Og hvis du da hadde gått i sjøs, selv de som gikk i sjøs i månedene før 9. april, var jo da absolutt for sent ute til å ha hjemsamtrett. De som hadde gått i sjøs på vanlig 4-årsturnusen, de hadde jo ikke sjans til å ha lov til å kjøpe et hus eller tomt i den bygden eller kommunen eller byen de hadde vokst opp i. Og det, Sve, det var virkelig bitter for mange. Ja, det må jeg bare si at den, der levde byråkrati i sin egen land, og verdenskrigen var der, for at en ting er hjemstadsrett, som er et godt eksempel som Kåre Sisselrud nevner, men jeg kommer jo også på at man var i nevnes at det var jo altså en tre årskull sjøfolk som ble innkalt til militærtjeneste, automatisk. Og det er en sånn, selv om da sjøfolk ikke var, du koker jo over i sola, men det er jo helt klart, vi skal slutte nå, men det er jo klart at om de ikke hadde gjort militær innsats, de opplevde at de hadde gjort en innsats for sitt land, så det ble opplevd som meningsløst, slik at byråkratiet lever sin, det er mange eksempler på det, altså. Men din far klarte seg jo da. Det var jo fantastisk at han kunne mennesker. Jeg tror særlig offiserer, det var liksom det de gjorde, men ikke sant, en del mannskaper kunne gå i land. Og, men da likevel, det er altså noe annet som jeg var i krigsseilforeningen på Hamar, rundt Bjøsa var det mange, jeg var i aktiv krigsseilforening der, og de dro på Skiblandet hver august, og jeg var alltid med, og da var det jordbær, laks og jordbær, og alle de hadde vært maskinister, hadde jobbet i industrien der oppe. Men da var det hun ene som var sekretær til slutt da, i krigsseilforeningen der, og Hamar, Hedmark og Oppland, hun sa til meg, Guri, det gikk bra, men sjømann bare fikk seg et grep av kvinnfolk til kone. Så jeg tror det å etablere seg familiært eller sosialt og få et ankerfest i land betydde også noe. Det er klart det var viktig å kunne klare å mestre et arbeid, men det også å få etablere familie, så de, det er ikke slik, det er ikke riktig at sjøfolk gikk til grunne allment. Det er altså 4-5% som gjør det, og det, men det er jo de synlige, sant, som ble boende ved kaiene. Det er jo, dette går jo igjen i by til by, de som bodde i jernbanevogner. Men det å falle helt utenom, ikke orke reise hjem, være så skadet du ikke vil reise hjem, bli værende i storbyen og ikke reise hjem til byen, altså det er det, det er, jeg tenker at det er synd at det ikke er gjort mer kanskje forskning på det, men det er noe, vi har noe bidratt, vi som er her, og kanskje vi skal si takk for oss, for nå tror jeg kanskje det er et nytt program, altså tusen takk for at dere er her, og har vært her. Tusen takk. Hjertelig takk skal dere ha på vegne til Norsk Sjømannsforbund, og helt sikkert på vegne til alle de som har sittet og hørt på. Ikke bare hørt på, jeg ser at folk har smilt og virkelig nytt denne seansen. Jeg har også lyst til å legge til at de kan ha gjort mer enn å bidra, at de kan ha gjort en helt fenomenal jobb, alle tre, i å fortelle denne historien som du var inne på. Den er ikke bare stolt, for å si det forsiktig. Så tusen hjertelig takk skal dere ha. Da er det pause her fram til 6:30, og de tror jeg kan som har lyst til å være med på neste sekvens her. Historiker og forfatter Trond Grams presentasjon til sin bok Penger i paradis, altså historien om reksten og jareformuen og jakten på den, er hjertelig velkommen.